Hei opp, Malawi her igjen. Jeg står og venter på kamp. Ja. Da det 10:05 igjen da. Får vi se hvordan det går denne gangen. Jeg har prøvd noen ganger og jeg har sånn det der å kunne bruke ett fly hele kampen, det synes jeg litt kult. Så jeg kan jo prøve det nå, kanskje. Det er veldig vanskelig og veldig mye tilfelligheter som styrer det, sant? Kommer det en og kjører rett i deg, så det ikke så mye du kan gjøre. Og jeg har vært litt sånn teit opp for det. ja, så så jeg om vi finner noe der med en sånn titel under. Det ingen som har det. Nei, ja. Han pilot, så det. Jeg så at jeg kunne velge å ha remmer som titel. Og det jo sånn, ja. Det jo ikke den mest populære betegnelsen man kan ha i dette spillet. Så det kan være det at det blir litt sånn remmet og sånn litt på grunn av det, da. For jeg vet i hvert fall selv at jeg har enkelte ganger sett, aha, der har vi en rem, og han skal i alle fall ta først. Ja. Ja, var det friendly fire der som kom i bøttevis der? Kom igjen, kom. Ja, han lever ikke død. Skjønner jeg? Ja. Ja, kom igjen da. Flaps. Åh, for liten fart. Da, jeg må rett og slett få fart med deg. Kan ikke ha noobene. Så man blir forfylt av flere andre. Ta for noe. Her er plantene. Og her bør det være muligheter. Alle flapsen. Jakt. Kom litt nærmere du. Jeg må være klar med raketten her. Ja. Oi. Nei. Hva er det for en tull? Folk skal ikke drive og skyte på meg. Jeg skal skyte på de. Her må det ha skjedd en feil. Så ja. Jeg må den veien. For nå tenkte jeg skulle prøve å overleve med dette flyet gjennom hele kampen. Det ser ikke så bra ut nå, men her er noe flatt. Vi driver jo hele tiden å styre med til høyre da. For å få den til å ligge flatt. Med en gang jeg slipper, hva tast er det da? Er det det? A er det. Oi, så går han rett til mot høyre. Sånn. Bare hold inn her. Men. Så er det sikkert for piloter iblant i krigen. Det er litt sånn kjedelig her. Det tar litt tid å komme inn til landing. Jeg styrer ganske rett på. Jeg må litt mer der. Sånn. Så jeg må ha litt fart.
Jeg er ikke helt trygg på styringen. Hvor er rullebanen nå? Å ja, jeg har kjørt ved siden på den. Ja da, her er en som kan dette spillet. Full kontroll. Vi ser om vi klarer å snu litt rundt igjen. Dette er litt sånn ikke helt bra. Ok, jeg prøver å ta ut gears og flaps. Og ja, jeg klarer å bare si hvor jeg kan si. Åh, hold deg rett da. Og så kutter vi ut motoren. Og så oppover. Ja, ja. Yes. Ja, jeg tror dette går bra. Jeg tror det går bra. Yes. Ha-ha-ha-ha. Den landingen var jeg veldig fornøyd med utifra utgangspunktet. 16 sekunder skulle jeg ta og reparere. Unnskyld. Så jeg har god tid til å komme meg ut igjen. Skal vi opp. Så. Og jeg vet ikke helt hvorfor vi kriger her, men det jeg har funnet ut er at de røde de er skikkelig slemme. Det at, ja, jeg vet ikke. Vi har vel hatt en mindre uoverensstemmelse med dem på en eller annen måte. Så da. Sånn. Kanskje det var noen kaker som var blitt stjålet, eller noen som hadde sett litt feil på en eller annen. Hvem vet. Den krigeste skallen. Jeg må tenke på om det er lurt å kjøre denne veien her, for at nå blir jeg litt alene hvis jeg kjører her. Og det er aldri helt bra. Men samtidig så er det noen fine tanks og sånt der borte, og hvis du får ryddet opp der, så er det liksom... Hva skjer nå? Nå ble jeg litt usikker her om det er noen som driver og bomber her bak. Eller om disse her pillboksene, eller hva det heter, ble bare kom utenfor synsvidden der bak, for i sted var det noe sånne rundt flyplassen. Nok en gang, sånn taler kun en superekspert i dette spillet. Dette kan jeg. Det er ingen grunn til å tvile på det. Sånn, ja. Ok, nå gjelder det å få komme inn i noe eller en riktig vinkel. Da vil jeg prøve å bare gå der. Oi! Den var litt spooky, da. Hvor mange tok jeg, da? Sier jeg. To eller tre eller fire. Sikkert to eller tre. Og der er det et annet fly. Det er en fighter. Og så skal vi se. Ja, jeg kan snu. Gjør jeg klart det. Sånn, jeg svinger litt ekstra sånn, og så tilbake, det er for å få tid til å lade, og være helt sikker på at jeg er ladet med det.
Det er ganske kjedelig å komme fram akkurat litt for tidlig. Se, sånn som her. Du har enkelte fly, sånn som denne her, hvor du bør kjøre stupe litt, det vil si. Det er jo det som kalles stupe. Sånn. Det var i hvert fall én. Kan jeg ta med rakettene? Ja, da blir det litt for spooky. Yes, de... Åh! Oh! Nei, der kommer det en bombefly. Da regner jeg med at de rekker. Nei, det var de ikke. Da får vi snu. Nå prøver jeg en gang til. Hvor lenge er det igjen? Ja, det er ikke så lenge til. Haha, det var kult. Det var artig å ta dem av raketten, da. Men, sånn. Da har vi bomber. Skal vi liksom få vekk den der, den siste der. Ja, men da slapper jeg det, da. Jeg tror jeg skal ta og bombe et par pillbokser her. Jeg må se hva. Pillbokser? Ja, det er det. På veien bort var mot de tanksene som er bortimot høyre nå. Bøyforten er jo... Nå kommer de stupene. Ja. Jeg tror det. Holder dem igjen. Jo, vi prøver en bombe. Og vekk. Men det var ikke nok. Ja, ja. Vi prøver her, da. Slipper vi resten, da. Tre bomber. Ja, ja. Ja, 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 ja. Må det bare være sånn, da. Slipp på den bomben, skal jeg. Ja. Der har vi et flagg. Og det ser jo for så vidt ganske lovende ut nå med... Det er det å holde seg til ett fly gjennom hele kampen. Ja, dette går ikke. Sette alt for mye fart. Det er 50 km i timen. Det er veldig lite for et fly. Vi stuper litt da. Og så får vi bare ha det her flyset med. Åja, han kommer etter, ja. Ah. Ja, ja. Det viser jo bare at man kan ikke stole på noen, ikke engang fin. Så nå gjør jeg tørne. Skal vi forhåpentligvis tørne fortere da? Nei, jeg ligger rett. Ah. Det der var ikke. Jeg tar flapsen igjen, og jeg har så mye fart. Det er jo en sitting duck. Nå ser jeg meg klar opp. Åja, jeg får ikke gi der. Åja. Snykker litt med styret. Det var noe som bare da. Nei! Ja, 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 ja. Det var litt teit. Hadde vært litt mer forsiktig her, så hadde jeg kanskje klart å la være å dø. Så, der har vi en bitte blod. Så, kjør litt mot høyre her, hvis jeg ligger litt sånn.
fuska litt. Jeg tror det at da må man liksom slippe gassen litt grann, og la motoren få kjøle seg litt før man kan da. Jeg skyter litt fra bort og ned, og gjerne litt sånn i sirkel rundt. Det her er nå, skal vi se, flaps. Ho, ho, ho! Uff! Ah, borte meg da. Ja, da var det bare luft. Lufttrykk. Tydeligvis litt treg å svinge i forhold til en lag. Det er jo, jeg liker jo laggen selv. Fordi han er som manøvrerbar. Så tar jeg vekk flaps der, så vi skal hoppe. Så vi får noen hjelp der. Dette var i, skal vi se, hva var det? Nå prøver jeg bare å holde meg i livet. Ah, nei. Nei, nei. Nei, nei, nei. Den der han flyr med, det er vel... Ja, den liker jeg godt selv, altså. Jeg skal vel ikke klamre han. Nå har fienden fem kjøretøy igjen, vi har ni. Ja, jeg har ikke drevet å spille på sånne basegreier, det kan være verdt litt av det. Skal det ligge rimelig greit, da han synes jeg hvor våre tenkt seg ut er, men det er litt sånn. Men da har vi noen bak i der også. Kanskje litt sånn dumt da, for vi er litt sånn samlet og litt sånn utenfor alfa vei. Så det betyr jo at vi kan komme litt lyset som det her og gjøre veldig mye skade på folk. Jeg tror vi skal ta ut enkelt dette her. Veldig vanskelig å se hva som var base der. Der er det. Det er det som er base der. Føler jeg at det er noe som er etter meg. Kanskje jeg er bare litt tarlig. Hva er de her etter meg? Jeg vet jo aldri
Hvis det er på den måten, dere driver og skyter på meg på den måten, så bare jeg tar og skyter på disse tanksene med bomben. Imponert over hvor lenge jeg holder med flygen her med... Oi! Hva faen er blågården? Jeg er litt imponert over hvor lenge jeg klarte å holde meg flygende med... tre fly som drev og kjørte meg bakfra. Så... se. Ja, fremdeles ikke noe sånn... helt greit. Helt greit resultat. Ikke noe klage over, men heller ikke noe å juble over. Så ja, ok. Det må vi sjekke hva det er for nå, før vi sier takk for nå. Skal vi så? Yes. Ja, selvfølgelig. Jeg må reparere det, og så kan jeg gjøre det. Så, maskin pluss 88 hestekrefter. Ja, litt grann høyere makshastighet, og ja, litt bedre motor. Yes. Ja, hva er det modellet? Er det at jeg får flere? Nei, jeg har en del. Ja, ikke helt sikker hva det egentlig betyr, men det er i hvert fall litt... litt bedre på en eller annen måte. Sånn. Med de vise ord så tror jeg vi sier takk for nå, og så håper jeg at du har lyst til å se på en annen gang da jeg spiller. Så til der så sier jeg tuddelidu og pip pip.